Hva er 10 ting jeg ikke klarer å leve uten? Det skal jeg gå gjennom i dag, og vi dropper det basicet som mat, vann og hus og så videre. Vi ser vekk fra det man faktisk trenger for å overleve. Før vi setter i gang, legg inn en like, abonner. Let's go! Nummer 1 er et par med solbriller. Uansett om det er på vinteren eller sommeren, så er det bare digg å ha et par med solbriller. Hvertfall for meg som har litt langt hår og ja, hvor det kan være i veien til tider. Hvis du da for eksempel er på vinteren, og man egentlig ikke bruker så mye solbriller, så er det greit med et par briller som kan holde håret på plass. Hvertfall for oss med litt lengre hår. Og på sommeren så klart. Bruk det normalt for å blokke ut solen, men også å se litt fresh ut. Så solbriller er en big essential. Og for de som lurer, bruker jeg noen Chimi solbriller. Ting nummer 2 som jeg ikke klarer å leve uten er... Oi, det ble feil. Der ja. Koffein. Uansett om det er Red Bull, kaffe, pre-workout, så er dette clutch. Jeg er ikke avhengig av det, eller... Ja, vi sier jeg ikke er avhengig av det. Men når jeg jobber, filmer videoer og så videre, så liker jeg å ha energien on top. Da kommer dette i clutch. Og da har faktisk kommet en ny Red Bull. Sommeren er på vei, så the summer edition is out. Juneberry. Kan du smake den imens vi snakker om koffein? Smaker litt sånn godteri, men decent. Så koffein er ikke et must, men hvis det er tilgjengelig, så takker jeg ikke nei. Nummer 3 på lista er faktisk det der. Det der. Et kamera. Som du ser nå, så bruker jeg dette til å filme denne videoen, så det blir litt vanskelig å vise det på en annen måte. Men i hvert fall for meg som driver med sosiale medier og lager content, Instagram, YouTube, alt det der, så kommer det veldig godt med et ordentlig kamera. Det jeg filmer nå er et Canon EOS 750D kamera, og det har jeg faktisk hatt ganske lenge. Det er ikke sånn veldig dyrt kamera, men det er liksom bra nok. Jeg har også på en 10-18mm linse på dette kamera, som gjør at det er ganske sånn vidvinkel. Og som ofte så bruker jeg da dette kameraet til å filme videoene mine. Ellers så pleier jeg å bruke et GoPro-kamera. Eller hvis ikke jeg gidder å drasse på dette svære kameraet, så tar jeg med et litt mindre kamera. Og da har jeg da et Canon G7X Mark II. Så et kamera, det trenger jeg virkelig. Og jeg vil si at det er ganske høyt på listen over ting som jeg er avhengig av eller trenger. Den fjerde tingen på lista er faktisk den her. Min kjære telefon. Den har hjulpet meg mye, spesielt på Instagram, YouTube. Jeg startet faktisk kanalen min med å filme på en iPhone. Så alt er mulig. Du trenger ikke å ha et fancy kamera for å starte. Du kan bare flekke opp mobilen og filme det du gjør. Så den blir brukt mye, og for det meste til Instagram, YouTube, TikTok. Men jeg prøver å holde ned i skjermtiden, fordi man blir jo ikke rik av å sitte på TikTok 10 timer hver dag. Akkurat nå ligger jeg på et gjennomsnitt på litt under 7 timer hver dag. Ja, det er ganske bad. Jeg skal prøve å få det ned. Men for å forsvare meg selv, så er de fleste av de timene på YouTube, og ikke TikTok. Over til nummer 5 så har vi parfyme. Det er bare nice, det lukter litt ekstra digg. Nå kommer sommersesongen, så jeg bruker faktisk den her nå. En Hugo Boss Energize. Den er litt mer sånn frisk og passer for sommeren. Nummer 6 så har vi hårgelé. Og hovedgrunnen til at jeg bruker det er jo for at jeg skal unngå at dette skjer. Og da bruker jeg da Renati Straight Hold Glaze. Jeg tror faktisk jeg har brukt den i nærmere 10 år. Det er ganske sykt å tenke på. Nummer 7 er hvis hårgelen ikke er tilgjengelig, eller du har en bad hair day, nemlig caps. Prøver å bruke det minst mulig, men av og til så bare må man. Så det er alltid bra å ha en caps tilgjengelig. Og shoutout til Sampe Veto som sendte meg shitloads med classified capser. Oi. Over til nummer 8 så har vi... Ja, det er bare et kort, men det er ikke et hvilket som helst kort. Det er nemlig et satskort. Et kort til et treningssenter. Jeg prøver å trene 5-6 ganger i uken, og da er det ganske viktig med et treningssenter. Over til det siste, nummer 9. Et headset, eller AirPods da, hodetelefoner. Musikk er go-to'd, og man kan da gjøre ting som i utgangspunktet ikke er så gøy til, ja, enda gøyere ved å høre på musikk. Og spesielt når jeg trener, da må jeg ha enten AirPods eller headset for å komme i det moduset. The last and final one, nummer 10, det er en PC. Her har vi Mac'en. Og en liten bad boy her nede. Jeg kommer ikke så langt med de filene på kamera hvis ikke jeg har en PC å redigere det på. Og jeg har da 2 PC'er, men det er da Mac'en jeg pleier å redigere på. Den andre er litt mer sånn chille-PC, se på serie, YouTube, game litt av og til. Jeg burde egentlig kanskje redigert på den stasjonære PC'en, for den er liksom en Lamborghini, mens Mac'en er en Toyota. Ja, men jeg bare liker redigeringsprogrammene på Mac'en mye bedre. Så det var det, 10 ting som jeg er avhengig av, eller ja.
10 essentials i livet mitt. Håper dere likte videoen. Og gjerne kommenter nede i kommentarfeltet 3 ting som dere avhengig av. Så kommer jeg til å lese alle kommentarene og svare på noen. Husk også at klær kommer snart. Jeg kommer med en dato i en av de neste videoene, hvor nettsiden går live, og jeg gleder meg skikkelig. Masse bangers kommer fremover, jeg skal prøve å reise litt. Sommeren også her, så ja, jeg så gira. Husk å abonner, så snakkes vi i neste video. Ha det bra, gutter og jenter. Seian. Honestly, I don't know who the fuck to trust, is he my friend or my foe? I'm a extra, yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays, feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to blame me.